Jeg vil anse den som helt igjennom harmløs i objektiv forstand. Den kan virke selvfølgelig ganske skadelig på mennesker som ønsker å opprettholde mest mulig stengsler og tabuforestillinger. Og kanskje, altså et av elementene bak det å skrive boken var ganske sikkert en viss ertelyst. Det er helt sikkert, og det kan jo oppfattes som skadelig å gi efter for en lyst til å erte folk. Men jeg synes det er forferdelig meget mer harmløst enn de fleste ting folk holder på med i dag. Et lite spørsmål. Hvorfor sto ikke forfatterens navn på boken? Det skyldes i grunnen en tilfeldighet. Det skyldes blant annet at et kjent dokument fra Tyskland, som er skrevet for mange år siden, også ble utgitt uten forfatternavn i det hele tatt. Og jeg hadde lagt merke til hvor selsomt dette så ut. En titel, boktitel uten forfatternavn. Og det gikk jo da også hurtig opp for meg at boken ville vekke langt mer oppmerksomhet ved at den kom uten forfatternavn, enn om jeg hadde valgt å kalle meg Petter Jørgensen eller noe sånt. Det er man vant til, men det å se en boktitel uten navn virker langt mer provoserende på sett og vis. På den andre siden så er boken hemmelig signert i og med at den utkom jo samme år i 66 som Frihetens øyeblikk. Og det har signert den indirekte på den måten at jeg lar et par setninger gå igjen i begge bøkene, slik at enhver som hadde lest begge måtte være klar over at det var samme forfatter. Altså setningen er så påfallende at man kan ikke unngå å legge merke til det. Den lyder at det var på det tidspunkt da Tyskland, Amerika og Russland hadde seiret i krigen mot jødene og Europa. Det er ganske klart hvem som har sagt det også. Og hvis man leser det, så var boken signert på den måten der. De nevner Tyskland. Flere av bøkene deres henter sitt stoff fra perioden 1945, og de var selv 20 år da tyskerne okkuperte Norge. Ja. Hvordan virket dette på deg? Det var... Det hadde jo så forferdelig mange og store virkninger, men jeg var jo på forhånd lenge før okkupasjonen, eller lenge før krigsutbruddet kom, var jeg fullstendig klar over at dette ville komme og måtte komme, og hadde for lenge siden tatt meget sterk avstand fra nazismen, som jo var et ganske utbredt fenomen i Norge før krigen. Og så havnet jeg da som flyktning i Sverige fra 43, og ble der et års tid i hvert fall efter krigen. Og på selve okkupasjonen tror jeg reagerte precis som alle andre. Men da jeg kom til Sverige, så ble jeg av en eller annen grunn nærmest medlem av en tysktalende emigrantgruppe. Det var østerrikere, tyskere og også tjekkere, mellomeuropæere i det hele tatt, en stor del av jødisk opprindelse. Slik at jeg ble i grunnen tysktalende i løpet av disse krigsårene. Og det førte da til, fordi jeg kjente så mange mennesker av tysk og tysk-jødisk opprinnelse, til at jeg hadde, når krigen var slutt, en ganske spesiell interesse for utviklingen i Tyskland, og også en stor interesse for det som var gått forut. Jeg holder stadig på med dette. Det er en av de ting som jeg aldri blir ferdig med. Det er å samle litteratur og også lese om hvordan nasjonalsosialismen egentlig blir mulig. Det er et i grunn nesten ubegripelig problem at man behøver bare å se på Hitlers ansikt for å føle hvor besynderlig det er. Altså at dette helt igjennom karakterløse og ubetydelige ansiktet eller mennesket bak den var i stand til å bli bærer av tidens verste impulser i en slik grad. Det er jo intet imponerende ved Hitler, ingenting betydelig. Han har jo ikke engang et ordentlig ansikt. Han har ikke et ansikt som man kan vente seg av en føreskikkelse, selv om det er en ren demonisk art. Han er liksom bare en kjøttboll, en pudding, han er ingenting.
Så det er et problem jeg stadig holder på med. Men det har selvfølgelig også fiksert meg sterkt til tysk litteratur og til tysk historie overhovedet. Jeg har svært mye venner i Tyskland fremdeles. De har prøvd å sette dette inn i en kulturell sammenheng. De har sagt at konsentrasjonsleirene nedstammer ikke fra Nietzsche, men fra Wagner. Ja, det er selvfølgelig stygt mot Wagner å si at det direkte nedstammer fra ham, men altså det er på omkring Wagner og i hele Wagner-tiden var det voldsomme bevegelser, politiske bevegelser i Tyskland, og enkelte av dem må betraktes som absolutt innledninger til nasjonalsosialismen, sterkt antisemittiske retninger, og altså retninger med den samme voldsomt reaksjonære ideologi. Kvinnens verden er kirke, kjøkken, og så videre. Og dette var vel forberedt ideologisk da Hitler kom, men jeg tror nok at årsaken til at noe slikt kunne skje ligger atskillig dypere. Jeg tror at det var et åndelig, rett og slett et totalt åndelig vakuum, en verden som var helt usammenhengende. Og denne verden, det var særlig sterkt slik, tror jeg, i Tyskland. Derfor var det helt naturlig at man valgte en eksponent som i høyere grad enn andre mennesker representerte tomheten og mangelen på sammenheng. Derfor tror jeg Hitler var det naturlige medium. Rettstjeneren i Frihetens øyeblikk sier om sin far at han hadde en nærmest patologisk avsky for germanikere. Har de? Nei, jeg kan ikke si det. Jeg har ikke noen sterk avsky for tyskerne overhovedet. Det ville være umulig, blant annet fordi jeg har så veldig mange virkelig gode venner i Tyskland, og mennesker som jeg beundrer sterkt og setter veldig pris på. Men der er visse sider i den tyske historie og ved den allmenne tyske folkekarakter, hvis man kan bruke et sånt uttrykk. Det er jo klart at et bestemt miljø, en nasjonalitet, et språk og så videre, det skaper en visse parallelle trekk hos innbyggeren. Der er sider ved det allmenne Tyskland som jeg synes er redselsfulle og et vedvarende mareritt. De har enda til sagt at hvis Øst-Tyskland ikke hadde eksistert i dag, så ville Tyskland vært verre enn under Hitler. Ja, jeg tror i hvert fall at dette at det eksisterer DDR eller Øst-Tyskland virker som en slags kronisk pel i kjødet, eller en kronisk tankevekker. Altså noe som får dem til å huske fortiden på en måte. Og hver gang de ser med forargelse eller indignasjon på at Øst-Tyskland eksisterer, så blir de samtidig minnet om sin egen fortid. Og det er også noe karakteristisk ved nasjonalsosialismen, at den er så uhyrlig, så sinnssyk, at den har lett for å virke irreell. Altså, det virker på en måte som om det er så usannsynlig at man nesten ikke kan tro at det har eksistert. Derfor er nasjonalsosialismen kolossalt lett å glemme. Og det er jo utrolig i hvilken grad mange tyskere har glemt det. Jeg husker fra en TV-reportasje for ikke lenge siden, samtalen med en ung tysker på gaten som nevnte helt oppriktig at ja, hitlerismen hadde hatt sine skyggesider, sine dårlige sider, men det var da tross alt bedre enn disse langhårede og bedre enn disse studentene som gjorde opprør mot politi og professorer. Den slags ting hadde man i hvert fall ikke hatt på det tidspunkt, og det beste ville være, efter denne unge manns mening, at man fikk et, la oss si, et litt mer dannet diktatur neste gang. Litt mer sivilisert. Men de har ganske unådig minnet tyskerne på dette. Og likevel er det spøket blitt oversatt til tysk og til dels godt mottatt. Ja da, det er altså for eksempel den hardeste boken i så henseende er vel Frihetens øyeblikk, og den har jo fått en alldeles enestående god mottagelse i Tyskland. Og det skyldes naturligvis meget at folk som beskjeftiger seg med bøker, og da kanskje særlig med utenlandsk litteratur, er mennesker som er seg det tyske problemet mer bevisst på forhånd. Slik at de har på en måte vært i stand til både å motta det som står i boken, og også lese den såpass nøyaktig at konsekvensen blir at dette her er jo ikke en hva skal man si, antitysk eller tyskfientlig bok. Det er bare at fenomenene og historien i så høy grad er hentet fra Tyskland,
og dessuten kommentert i en viss jargong som tilhører boken og rettstjerneren, men det blir jo sagt akkurat det samme om russere, og i neste bok som kommer efter, altså Fyrtårnet, det samme om franskmenn, og altså i det hele tatt ser det jo ut til at alle, at man uansett nasjonalitet, har samme muligheter i bestialitet og djevelskap. Men det har åpenbart seg i Tyskland på en spesiell foruroligende måte. Bestialitet kunne man nesten si har opptatt forfatteren Bjørneboe, jeg tenker på både før han Galer og Frihetens øyeblikk. Det er jo på en måte bare den måten jeg begynte å skrive på. Innvarsler jo det at jeg begynte med dette temaet fra de tyske eller nazistiske eksperimenter med mennesker som ble gjort i konsentrasjonsleirene. Altså det, hele den møtet der med den dokumentasjonen har nok gjort et inntrykk på meg som jeg aldri har kommet ordentlig over. Og det er vel også årsaken til at alt jeg har skrevet beskjeftiger seg svært intenst med det ondes problem overhovedet. Og da gjerne i forholdet enkeltmennesket overfor kollektivet. Altså den enkeltes skjebne og menneskeverdighet overfor en kollektiv, til dels sterkt ond og ondsinnet verden. Det har blitt mitt tema, og det kan varieres i veldig høy grad. Semmelweis behandler jo i grunnen presis samme fenomen. Og jeg har en plan om å også fortsette den linjen der med kjetterne. Planen vil da være å velge å skrive en rekke skuespill med en slags felles undertitel fra Frihetens historie, som ville handle om politiske kjettere, naturvitenskapelige eller vitenskapelige kjettere, religiøse kjettere og politiske kjettere. Det vil bli en serie på 5-6 skuespill. Om hele vår kultur så har de jo sagt at den er skapt av avvikere, forbrytere, vanvittige og pasienter. Er det flere slike tilfeller de vil trekke fram? Det er jo nesten ikke til å unngå, fordi praktisk talt alle mennesker som har ydet helt selvstendige ting, har vært av en slik individuell konstruksjon, av en slik egenart, at de sett med samfunnets vanlige øyne må betraktes som halvveis psykopater eller svære nevrotikere, eventuelt som lysende sinnssyke. Det vil, man kommer simpelthen ikke bort fra det som fenomen. Hvor er Bjørneboes egen plass i dette bildet? Jeg antar at det ligger sånn midt mellom psykopat og psykotiker, med av og til fredelige øyeblikk i alminnelig nevrose. Og så til slutt et spørsmål som mange sikkert stiller seg. Skal vi aldri få fred for denne Bjørneboe? Nei. Jo, før eller siden så kommer jo den store fred og den store stillhet, men jeg tror nok at det blir en del uro til.